stort. Ja, det kaldt. Beina mine helt stive. Ja, det greit, jeg fikk det. Nei, jeg har drett seg overalt. Hvor høyt kom du da? Nei, 10.250 over plassen her, så skal det bli cirka 10.650. Har du dokumentert det, eller? Håper det. Vet ikke. Den går den, så jeg tror det skal være høyt. Kom igjen!